Er ikke vi heldige som kjenner bare mesteren? Are we lucky to know the master? Tenk på det, er så mange I verden som ikke kjenner mesteren vår. So many that doesn't know him. De strever og sliter med sitt, men vi kjenner bare Herren, ikke sant? Og hva han har gjort for oss. But we know the Lord, what he has done to us. Amen. Og jeg vil si det at om min Herre, så han min mester, vet du, han mester med stor M. He is my master with the big capital M. Kan du tenke deg det, I kjærlighet så var han ute og gjorde han helbredet syke. In love, he was outside and healed sick. Og I kjærlighet så ga han mett av de sultne, vet du, han delte brødet med dem. And in love, he shared the bread. Og I kjærlighet så han helbredet av syke. And in love, he healed the sick. Og han vekket opp døde og han kastet ut demoner. And he raised up the dead and healed, he cast off the demons. Og det så godt å kjenne en sånn en mester som gjør alt det, at det bare kjærlighet så god. It's so good to know master like that. He's so good. Han rensket oss med dalske, og han gjorde så mye godt med oss. He healed the lepers, and he did so much good. Og han fryktet ikke sitt eget liv, forstår du? Han var jo livstrua hver dag. And he wasn't scared about his own life. Men han gjorde for det, han var tøff etter hva han stod der mot de som hatet han, og bare sa sannheten, uten å nikke. He was courageous, and he was there, standing and talking against those who wanted to kill him. Og det sånn mester som var tøff I ansikt, jeg liker sånn, du vet. I like a master that's tough. That's courageous. Takk og lov, halleluja, Jesus. Kan du tenke deg når han døde på korset, så tok han våre synder? When he died on the cross, he took our sins. Han ble naglet fast I korset mens han naglet en far, så sa han, tilgi dem far, for de vet ikke hva de gjør. He was crucified on the cross, and he said, forgive them, because they don't know what they do. For det var vår livsfyrste som de korsfestet. Because it was our Lord that was crucified. Og så står det I Bibelen det, se men I begge mine hender, og jeg har tegnet deg. It says in the Bible, look in both my hands, I have drawn you. Og det de naglemerkene, forstår du? And that's the nail marks. Og det var fordi at han døde for oss på korset for å ta våre synder. That's why, because he died on the cross for us, to take our sins. Det nåde over nåde. Halleluja! At vi kjenner deg sånne mester, det så godt, det går ikke helt opp for meg, men det stort! Halleluja! It's so good to know a master like this. Og han døde for våre synder, men døden kunne ikke holde ham. But the death couldn't hold him. Fordi at han liv, og han har overflod av liv. Because he is alive, and he has abundance of life. Og han har ikke noe sted døden å gjøre, forstår du? Det ingen som kunne holde ham. Not could hold him back. Og før han reiste hjem, han sa han var fullbar på korset. And before he traveled home, he said it was finished on the cross. 3 døgn så stod han opp igjen. 3 days later, he resurrected. Du skjønner, han kunne reiste rett hjem til Faderen, men han gjorde ikke det. He could have gone right to the Father, but he didn't. Men han stakk innom ham på jorda for å se oss, det gikk med menigheten og de folk han elsket. Det var derfor han var her, forstår du. He came back to the earth and to the people he loved. That's why he was here. Og han søkte opp sine brødre, han søkte opp menigheten og så hvordan det gikk med dem. Han viste dem naglemerkene og sier, jeg oppstått igjen. I'm rising. He went to the disciples and showed them the marks and said, I'm resurrected. Amen, det den mesteren jeg kjenner, det han jeg lever for, halleluja. Han så stor, halleluja. Frikjøp Herren. Ok, halleluja. Du, siden jeg har rotet meg ned på gulvet her, så har jeg lyst til å fortelle deg litt grann hvordan jeg har kommet dit jeg for jeg har et brand I meg, skjønner du? I want to tell you how I came here. I have a fire inside of me. Det hele startet med for mange år tilbake, det kan vi ikke, husker jeg ikke. Something happened many years ago. Du skjønner at jeg fikk på meg at jeg skal lese hele Bibelen fra perm til perm. Something told me that I was going to read the Bible from cover to cover. Og når jeg gjorde det, så merket jeg det at det stod så mye bra I Bibelen, det stod så mye mirakler og store, fantastiske ting. And when I did that, I understood that there was so much great in the Bible, so much miracles and amazing things. Og det var en wake-up call for meg, for jeg ser på menigheter som ikke hadde den branden, og de miraklene som stod I Bibelen. And it was a wake-up call for me, because I saw many churches that didn't have that fire that I had. Og det startet med en sorg I mitt hjerte, og jeg ropte til Faderen, vet du. And it started with a sorrow in my heart, and I called out to my Father. Jeg sier det, jeg ser du har stor far, du gjør mye store tegn, hvor ser jeg det I dag? Hvor dine sønner, hva de gjør I dag? Jeg ser ikke noe tegn. I said, I see that you're great, but I see your sons, they don't do what you want. Og jeg ser at folk blir ikke helbredet, det ikke noe sånn som skjer, sånn som jeg ser I Bibelen. Gud delte havet, vet du.
people aren't getting healed and it's nothing happened like they did in the Bible. Du ser Ezekiel, Dal, det Ezekiel, han talte det beina de reiste seg, jeg ser ikke det i dag. You see the, in the Ezekiel he spoke to the bones and they resurrected. Du skjønner, det en bibelbok som står om stor Gud som vi ser i dag, og det skapte en stor nød i mitt indre. It's in this Bible we see a great God that doesn't, we can't almost see him today. Så jeg ropte og jeg skrek til Faderen i nød, Far, reis et folk, reis noen som kan vise din kraft og gjøre mirakler i dag, for Norge trenger det. So call out my Father, raise up a people for you. Og det jeg ikke skjønte, det her pågikk jo i hvert fall en måned, jeg var litt mørkt over det. And this happened around one month. Og det jeg skjønte ikke det på den tiden her, at Herren drev faktisk og reiste meg opp i dette her. And I didn't understand that the Lord rose me up in this. For jeg begynte å få den nøden, og så har Herren brukt det for å skape meg. Because the Lord put this cry inside of me, that I was going to do this. Og han begynte å ta meg på en rom, han begynte å fortelle meg en ting i Bibelen, og lære meg forskjellige ting. And he started to teach me from the Bible. Og det som skjedde, det at når tiden gikk her nå, så ble jeg isolert. When the time went by, I got isolated. Jeg prøvde å bli medlem i menigheten, men pastoren sa, nei, vi fikk ha det her, jeg skjønte ikke hvorfor. I tried to be a member in different churches, but the pastor didn't want me there. Og jeg gikk inn i menigheten og prøvde å få kontakt med folk. Jeg sa, hallo, det så meg ikke, jeg var i spøkelse. I tried to go into churches and say hello, but they didn't see me. I was like a ghost. Og senere familien tok ikke kontakt med meg, så jeg mistet venner, altså han var lockt, jeg var alene. And the same with the family and friends, I was alone, I was locked out. Og jeg fant en voldsom trang i mitt liv til å søke Gud på en annen måte. And I had a fire inside of me that I wanted to seek God in a different way. Men i og midt oppi dette så begynte jeg å føle meg gæren, for ingen tok kontakt med meg, jeg mistet kontakt med verden. But in the middle of this, I started to feel crazy because I lost the contact with the world. Så jeg spurte Herren, er det det som skjer? Og etterpå så svarer Herren til meg, vet du hvordan du får en papir? Yeah, I asked the Lord something, and how do you get a parrot to talk? Og så nei, sier jeg, men Herre svarer det at du skjønner at for å få en papegøye til å tale, så må du isolere den. To make a parrot talk, you have to isolate it. Den må ikke høre andre fugler som kvitterer, for da vil den bare begynne å kvittere. It can't hear other birds that makes bird sound, because then it will do the same. Så jeg ble isolert, så at når jeg var alene, så begynte Herren å tale til meg, så jeg begynte å forstå et annet språk. So I was isolated, and then God started to talk to me, so I understood his language. Så i dette her nå, så lærte han Bibelen å kjenne gjennom det her for meg. So in this, I started to get to know the Bible. Og han begynte å lære meg en ny bønn, som var veldig intim, så jeg begynte å lære å bli intim med Faderen. I started to learn how to be intimate with the Lord. Og det her var veldig godt, for jeg begynte å kjenne Herren som person. Jeg måtte merke at han var en person, og det ble intimt med ham. I started to know the Lord as a person, and I started to be intimate with the Lord. Og det veldig godt, for vi må kjenne ham som en person. Han ikke bare teori ut fra boka. Han en person. We have to learn about him as a person, not just a theory. Jeg har lyst til å lese et ord, men jeg har lyst til at vi ser et ord her. Det står i Matteus 15. Matthew 15. Og det i vers 8. Verse 8. Og det måten Herren søker folk på, det sånn han trenger oss, forstår du? Han søker intimitet, så vi kommer inn på hjertedypet med ham. The way the Lord seek after us, he wants the intimate contact with us. Han ønsker at vi skal, han sier, kom av, si det med meg. Han ønsker å ha deg på tomannshånd og lære deg å bli kjent med ham. He said, come with me. Jesus. He wants us to learn to know him. Det står her i dette verset, står det, dette folket kommer nær meg med sin munns tale, og ærer meg med sine lepper, men deres hjerter er langt vekk ifra meg. These people draw near to me with their mouth, and honor me with their lips, but their hearts is far from me. Du skjønner, han søker deg på hjertet, han vil nå deg på hjertedippet. Han har ikke sagt at du skrabler over din leppe, men ditt hjertelag med ham har det. He's searching for your heart, not just your lips, but your heart. Så da det Herren vil, han vil søke deg, du treffer ham. Få en brann i deg, søk ham, bli sult på ham. Så du får kjenne ham i ditt hjerte. Get hungry on him. Det veldig viktig. Og det også det at Herren ønsker å komme inn i et partnerskap med deg. Han ønsker å bli gift med deg, forstår du? He wants to get married with you. Du skjønner, han brudgommen vår. He is our bride, groom. Får jeg lov til å fortelle deg hva gifteringen han har gitt deg, hva det for noe?
Can I tell you what the wedding ring is all about? Och det är den helige ande. Det är han som har tagit panten på ditt hjärta, förstår du? That's the Holy Spirit. He is in your heart. Det han vill ha, det du har fått av han, men du måste gifta dig till han också. What you have got from him, he wants you to give a wedding ring to him also. Och det är han vill ha bara ditt hjärta. He just wants your heart. Och det är hans giftering, förstår du? That's his wedding ring. Men det må ikke være et halvt hjerte, for da har du ikke den funksjonen, for da dette er fingeren. But it can't be a half heart. Du må gi hele hjertet til han, for å ha en funksjon med han. You have to give the whole heart to him. Og han ikke har et lunket, kaldt hjerte, men han vil ha et varmt, brennende hjerte, forstår du? You don't want a lukewarm heart, you want a hot heart. Så han treffer deg på det nivået han er, du må søke han inn i den ånden dimensjonen, for å få bli med han. So you can reach you in the level he is. Amen.